Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen til denne nye Fortnite-videoen. Det blir en skikkelig spennende video i dag. Dette er spilt inn før jeg dro på påskeferie, så den nye missilen har ikke kommet ut enda. Men det er en veldig, veldig artig og kul video som jeg ønsker å vise dere her nå. Og så før jeg starter, så vil jeg bare si det. Husk å følge meg på Snapchat, og husk å følge meg på Instagram. Jeg kommer til å ha giveaway på Instagram når jeg har 10.000 følgere. Så kan det bli... Det får du ikke se. Det kan godt være det blir noe fet stash fra Logitech. Enten om det blir noe wireless, tastatur, mus, headset. Vi får se. Det er bare å hjelpe meg å nå det målet. Men uansett, jeg håper dere har hatt en fantastisk fin påskeferie. Så får dere kose dere masse med denne videoen her. Så det nye skinnet, det er på. Vi flyr inn med stil mot Tilted Towers. Etter å lande på det huset som jeg alltid bruker å lande på. Jeg får alltid liksom en god og veldig, veldig fin start hver gang, eneste gang jeg lander her. Bam! Det får se. Var det ikke noe traf til der, nei. Det var det så alldeles ikke. Skal vi se, jeg har vært en shotgun her da, så jeg har blitt veldig, veldig glad. For det bruker som regel alltid å være en shotgun i det huset her. Og med en gang jeg snakker om det, så finner jeg det. Hæ? Hvordan går det an til å skade 6 når jeg står så nærme? 6 på den der! Altså, noen ganger altså, virkelig noen ganger, så må jeg bare slå opp et bål midt i kjøkkenet. Altså... 6 på en så nærme avstand. Ok, så jeg får episk skar for Epic Scope AR. Enda en, hva som skjer egentlig nå til dag. Og vi får til med en buss. Å, syke Jesus. Ja, men det her er faktisk en veldig, veldig deilig lovet, da. Det er en veldig, veldig brukbar og ganske deilig lovet. Så vi tar og bruker den, så tar vi bare å kjøre på. Oi, action, action, action. På toppen der, da. Ok, den er litt skummel, da. Det var bare ett skudd her nå, så jeg er sikker på å ta den ut. Jeg kan ikke sikker på å ta den ut. Så er det rett over oss her, også. Vi gjør bare sånn der, og så ser vi hva som skjer. Kom igjen da, boy. Kom igjen, gutt. Nei, vet du. Vet du der da, hæ? Vet du der? Bruk liksom hotellet sine vegger som er vantage. For å si det sånn. Gjør bare sånn der, og så bytter vi den mot den der. Deilig. Skal vi se om vi faktisk klarer å komme oss opp på toppen her nå. Nei. Det gjorde vi, vet du. Vi tok igjen. Så er man nesten nede på fjellet her. Big time, liksom. Så klarte vi det. Vi klarer faktisk å komme oss opp toppen. Yay! Deilig, da. Det er rolig, hæ? Det liker vi. Hvorfor er jeg ikke topp? To stykker plasser gjort, men jeg klarte fortsatt ikke å... Land på noen av dem. Ok, skal vi se noen godstaker her da. Vi har ammunisjon, det er alltid deilig. Impact grenade, og så, ok, to medkits. Digg da, bare veldig deilig det. Og en grønn pumpe. Fy flate. Ja, det er deilig da. Det er en veldig, veldig gøy og fin start til det her. Så jeg tenker å ta og bevege meg på toppen. Skal vi se om jeg klarer å scoute noen andre spillere. Med den her episke, episke armen med scope. Så klarer jeg nå å treffe de mest surrealistiske målene. Men til at det er en spiller igjen, ok, det var faktisk ikke så veldig masse. Det var veldig, veldig lite spiller igjen egentlig, fordelt på denne store sykkelen her. Så, ja, i hvert fall der, vet, så kan jeg være langt nærme med salt og alt mer. De kjører jeg jo ikke, de er for langt unna. Skjer at det har vært folk her da, det kan man godt og tydelig skje. At det har vært folk som har liksom gått rundt her og luska og tuska. 6½ hours later. Der vet du, og plutselig så kommer en spiller. Plutselig bare kom en. Helt uventet. Det jeg hater
At når en spiller kommer ufentet, når jeg ikke vet hvor han kommer fra. Jeg så han ikke det, vet du. Jeg gikk rundt der oppe og stod hele tiden, men jeg så han ikke. I didn't even know where he was. Ok, men i alle fall får vi gi opp. Jeg får en god og ny start igjen. Vet du, en ting som jeg tror kanskje jeg kommer til å angre på. Eller, vet du. Jeg gjør ikke det. Jeg kommer ikke til å angre på det. Jeg skal bytte skaren min med episk skar. Med episk scope der. Den her er så kraftig, og den er så powerful. At jeg vil mer ha den her, ass. Jeg vil gjerne ha den der. Den er så mye bedre, og så mye mer treffsikker enn en vanlig skar. Jeg fikk også en rocket launcher også, ved å ta ut den der også. Jeg vet ikke hva han der gjorde egentlig, men han bygget seg litt mer high ground. Så jeg er sikker på at han har klart å ta meg ut med rocketsene sine, ass. Det er jeg garantert sikker på. Så, men det gikk veldig fint for meg. Fikk jeg advantage med å få det her rocket launcheren. Og en ting som jeg vil bare si og påpeke her nå, det er at skinnet med AR'en, det er så rått ut, ass. Se hvor rått det ser ut da. Det ser jævlig rått ut. Jeg digger den her, litt denne modern warfare-stilen på skinnet. Det elsker jeg. Bør komme oss over, hører folk som skyter her. Vil du denne burst? Han er egentlig rett ut. Selvfølgelig så hadde han også noen rockets. Så da fikk jeg i hvert fall advantage av det. Men det er rart det der, altså. Altså, hvor... Han måtte ha gjemmet seg eller sånn der. For jeg så jo ingen i horisonten min. Er det der en busk? Eller er det en menneske som gjemmer seg som en busk? That's a question. Will it land? Dårlig terreng, altså. Jeg likte egentlig ikke at den var der. Det er veldig, veldig risky og veldig, veldig dårlig business av meg å gå rundt omkring. På slattet her, for det er bare et stort slattet. Det er lett å se folk herifra. Og lyd tiltrekker seg oppmerksomhet, og da blir det bare enda mer farligere. Så det som lønner seg nå, det er egentlig å cappe en high ground. Og det er den som er at med ovenfor Tomato Town. Det er liksom, det er min high ground. Det er da mitt private target som jeg ønsker å dra til nå. Ellers så har jeg ikke lyst til å loke rundt her, ass. Det har jeg ikke. For det er skummelt. Det er veldig, veldig skummelt å drippe og loke her. Plutselig kan det skje en fyr, vet du. Den skjer det. Heldigvis så han andre veien og ikke imot det. Så det kan godt være at jeg... At den der redda meg for en god del skudd, ass. Tilbake med crossbowen, ass! Jævla crossbow! Jeg vet ikke noe om meg. Jeg vet ikke. Men det er flere på meg i alle fall. Det er flere her. Her ser han. Han prøver å få med et crossbow, ass. Ai. Så det var en fyr som skjøttet meg, jeg tror det var en sniper, som traff meg i alle fall. Han traff meg veldig, veldig godt. Oi, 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 kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen! Kom igjen nå! Digg! Digg! Ok, så jeg trenger meds, jeg trenger, å fy flate, der har folk bygd, ass. Der har virkelig folk bygd. Skal vi se. Power of the AR. Ja, ok. Den var litt rønne fred der, Fredrik. Litt rønne fred. Ok, og nå vil de skjøtte meg også. Det er deilig. Det er digg. Det jeg elsker verdig. Det er langt unna, vet du. Jeg ser meg langt unna. Her har vi luringen som skjøtte meg med crossbow, ass. Her har vi den luringen der. Lille luring, ass. Ok, skal vi se, skal vi fortsette episk arn. Det skal vi. Den kan vi ta og plukke opp. Har vi noen andre greier da, som for eksempel noe skjold? Det er det ikke. Og vi har 99 av wood, og... Ok. Så vi er stekt. Vi er stekt, kompis. Ok, det begynner å nærme seg en finale her nå. Det er 9 stykker igjen. Nei, det er som 13 stykker, kødda. Det var det ikke. Jeg så litt av det feil. Det er 6 stykker igjen. Nærmere sagt, eller rettere sagt, kan man ta og si. Zoen begynner å bevege seg innom her nå. Og det er litt sånn, jeg liker ikke å bevege meg rundt omkring. Bare sånn denne jævla klokketårn, ass. Eller skyskrapera. Altså, jeg vet aldri om det står en eller annen tulling oppi her. Så der, vet du, der har vi en liten Voyager.
Voyager, hvis han vil komme seg nærme hit nå, så kan jeg ta og lure han hitover. Det er digg. Det er deilig, for da kan jeg få avanceret på han. Den har ikke så veldig lyst til å rushe han der da, med tanke på liksom at jeg vet ikke på hva som gjemmer seg bak der. Og jeg vet liksom ikke på om han har en hardgun bak der eller ikke da. Jeg kan ta skallen litt rann, ja, men da kommer mest sannsynlig til å lage seg en brydde. Oi. Come on. Ok, bare fyr av et skudd der. Come on da, hvorfor treffer ikke det der? Ærlig, kom igjen da. Kom igjen da. Det er så nærme. Han er så lav, jeg vet det, han er så forferdelig lav. Ok, nå tror jeg liksom min sjanse, men hvorfor reloader han ikke her ordentlig da? Ok, så nå tror jeg har muligheten min her, ass. Nå tror jeg virkelig har den. Så fort at jeg får hardgun her nå, så tror jeg har den. Hvis jeg finner den selvfølgelig. Kom igjen da! Der vet du, yes! Åh, vi tok den ut! Så deilig! Det er det jeg snakker om, vet du, det er det jeg snakker om. Og så siste mann. Og så er siste mann, hvor har vi han igjen? Jeg er akkurat innenfor. Klarer han å være bak meg? Han var mest... Ok, der har vi en, Nå skal! Jeg lurer på, han har, ok, han har en minigun han, jeg skjønner. Han har en minigun han. Skal vi se, long scope? Kabam! Jeg vet ikke, det var litt fett å bare gjøre sånn da. Og bare, kabam! Det er sånn akkurat jeg har fått, da, prester å få til det der. Det har vært jævlig sykt. I alle fall, yes, victory, royale, deilig. Ja, det er morsomt, det er artig. 11 kills. Decent. Jeg bruker å ligge på sånn rundt 10 kills, 10 pluss egentlig. Hvis du får en victory og liksom spiller på en måte litt sånn decent, for å si det sånn der. Sånn som jeg vil si at jeg gjør selv. Artig match da. Veldig, veldig artig match, det var det. Håper vi gikk at du likte videoen. Hvis du gjorde det, så gjerne legger en tommel opp, gjerne legger en kommentar i kommentarfeltet, og gjerne abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det. Vi har snakket så vidt en senere anledning. Ha det bra.